Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til Pepperkakehus-konkurranse. Dette er den tøffeste konkurransen jeg noen gang kommer til å ha på kanalen min, og noe av det mest seriøse her i jula. Hvem greier å lage best pepperkakehus? Lag 1 har vi Victoria Hole, Sofie Rønningen og Synne Strang. Lag 2 har vi Maiken Hov, meg, Amalie Olsen, hvis ikke du visste. Så greia med denne konkurransen er at man har først 7 minutter på å bygge sammen hele huset. Den som greier å lage best pepperkakehus, er det dere som avgjør. Jeg legger til 2 kommentarer under, lag 1 og lag 2, og dere liker den kommentaren dere synes pepperkakehuset var finest i. Så, da er det egentlig bare å drille i gang denne fantastiske konkurransen. Let's go! Ok, du må dyppe hele greia opp. Ja, okay. Nei, bare ta og smør det på. Det er nok nå. Nei, det kommer til å dette fra. Ja, ta litt mye på. Ok, men vi må skytte oss med det her. Pippa. Vi må ta det med pippa. Nei, nei. Ok. Ok, jeg bare tar den ned. Vi må varme det. It's way too dry. Oh my god. Ja. Bra! Ja. Nei, ja. Jo. Nei, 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 Synne, vri den. Nei. Nei, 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 ok. Det er toppen. Ok, ja, ja, se. Nei, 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 nå blir døra feil. Nei. Nei, nei. Hvorfor livet på her? Det går jo ikke, da. Ah, Synne. Jeg dykker mer. Fingeren din, det her er vondt å få på. Nå er det skjev. Det skjev. Nå er det skjev. Nei, hvor er det på hjemme utover? Hold den stille. Hold den stille. Få se fingeren din. Få se fingeren din. Ja, hva er det som? For nå må vi putte på den her. Dipp, dipp, dipp. Kan ikke sette den ned nå? Nei, nå, ja. Ja, nå må vi ta det her. 3 minutter igjen. Guri, hvor skal dere ha det? Guri. Her, her på siden. Guri, på her? Her? Ja. Hvis du har skyndt deg. Ja, bare. Nei, pass på. Å, mami. Smør det utover. Vi trenger brandvesenet, sier Victoria. Tror du at det er taket som tar oppover sånn? Helt rett. Jo. Det kommer ned. Nei, nei. Nei, skal pipa på stå da. Nå bare jeg fester igjen på deg. Du må ha litt på den. Bare held på på toppen her nå. Sånn, ja. Ah, jeg brann meg på fingeren, og så spiste jeg det bort fra fingeren, så brann det meg på den. Kom en pipa på, eller? Nei, du må ha på litt mer her på siden her. Nei, du kan bare ta og sette den på. Den er, nei, andre veien. Snu den. Hvorfor den veien? Fordi det er sånn den skal sitte på. Men Guri, sånn. Du må passe fingrene dine. Krutt, krutt, krutt. Jeg så det. Med sirup her, eller hva? Sukker, eller hva det er? Ja, hvis du setter den sånn. Sånn, ja. Sånn, ja. Oi. Skal du lime fast i bordet? Bra. Ja. Ok. Wow. Fint. Du tar riktig siden også når pipa blir etter ule. Nei! År! 25 sekunder. Så har jeg litt lim her. Og litt på den der. Sånn, ja. Jeg satt den til 2. Nå så skal vi pente denne maskinen. Nå har vi 7 minutter på oss. 1, 2, 3! Hvordan vil vi gjøre det? Vi gjør sånn der. Fy faen, det var lite høl. Det var litt lite høl, var det? Det er dumt i første det for stort. Kan du bare ta at du tar sukker sånn? Ja, så tar jeg en del. Men nå lager jeg litt kjekkere hull da. Wow! Følte jeg noen annen vei, ikke sant? Ja. Hvilken år kan du begynne å legge på? Se, det er rød da. Kjør. Oi, det er det skulle vi lage. Det er sånn jeg gikk. Hva skal jeg ha? Synne! Brød.
Ok, burger. 3 minutter igjen. Ok, så bare ta noen drikker. Ja, men nå, nå må vi bare jobbe. Da tar dere noen drikker. Hallo, vi har glemt å pynte sidene. Så nå er det egentlig opp til deres hjerne. Hvem? Hun som ble best. Så... Og vær ærlig, ok? Jeg poster 2 kommentarer under. Og så kan dere like dem, og den som har flest likes har vinner. Hei, hei, hei! Hallo, jeg skal si, Vi skal si noe. Så det! Så håper dere likte videoen, og så linker jeg, eller legger til alle Instagram-matene til venninne mine. Så give dem some likes.